Perfekt. Sånn flott fruktkant kommer ned på, ser ut som kommer ned på begge sider. Kommer ut med Oi, oi, oi. Fy faen. Kommer ut midt på løfta nå. Jeg må bare beklage at jeg skjelver litt her på filmen. Fytti, det er sne som kommer ned. Det er ikke bare støv, ser det ut denne gangen. Det skal bli spennende å se, for det så ut som det gikk en stråle veldig på tørkesida. Ja, det er klart tørkesida. Det håper snart at det er større enn oppe. Kommer snefokken ganske fort, så nå tror jeg avbryter veldig snart. Oi, oi, oi. Så vi har en arbeidsplass enda. Det var bare en liten stråle som kom på andre sida. Ja. Han gikk nærmere tørka enn jeg trodde. Ja, det så ut som det traff skremuren ganske hardt. Sist også, det var jo fyllsnø sist også. Ja. En vanlig arbeidsdag på Stjernøy. Ja. Det kommer der altså, fy faken. Ja, her var mer trøkk inn her. Det her var jo en sværing. Jeg synes jeg hørte det knaka noe oppi. Se bølgene på havet, hva som har blitt av det. Ja.